Jeg snakket med hun, fru Gabrielsen. Jeg traff henne nå, første etasje. Hun hadde det morsomme forslaget, da. Lage heia-gjeng. Med trinn og greier, vet du. Vi skal sy drakter, da. Vi skal du være med, også? Ja, klart det. Jeg fortalte henne at jeg drev med aerobics, da, to ganger i uka. Så sa hun at jeg kunne være sånn assistent-koreograf. Koreograf, heter det? Ja. Hun har vært sånn gammel sparkepike, vet du. Vet du hvor? Hun har dansa på TV. Det har Vidar Lønn Arnesen også.